Resten ved polynomdivisjonen, den er interessant, for den kan si dere en del om polynomuttrykket som vi studerer. Vi skal først ta for dere denne divisjonen som står her. X i andre pluss 3x pluss 1, delt på x minus 1. Måten vi gjør det på, det er som kjent vi ser på første leddet i polynomuttrykket vårt, og første leddet i den vi deler på. X i andre delt på x, det blir x. Og så ganger vi opp igjen, så ser vi x ganger x, det blir x i andre. Og x ganger minus 1, det blir minus x. Og så ser vi, trekker dette leddet fra linja over. Så ser vi hva står vi igjen med. Jo, x i andre minus x i andre, det blir 0. 3x minus minus x, det blir 4x. Og da må vi flytte ned et ledd til, siden det er to ledd i den vi deler på. Pluss 1. Og så ser vi 4x delt på x. Jo, det blir 4 pluss 4. Og vi ganger opp igjen. Det blir 4x. Her blir det 4 ganger minus 1, som er minus 4. Og vi trekker fra. Og vi ser at vi ender opp med 0 der, og 5 i rest. Og da kan vi skrive det som pluss 5 over den faktor, eller det tallet vi deler på. X minus 1. Den resten der, den kunne vi ha funnet på en annen måte. Hvis vi tar for oss det polynomuttrykket som vi begynte med, det kaller vi ofte for p av x. P av x, det er x i andre pluss 3x pluss 1. Hvis vi hadde regnet ut p av 1, og hvorfor akkurat 1? Jo, fordi at i denne her faktoren så er 1 det tallet her, x minus det siste tallet. Det er det interessante tallet vårt. P av 1. Hvis vi regner ut den, og så ser vi hva blir det. Det blir 1 i andre. Vi setter inn 1 i stedet for x pluss 3 ganger 1 pluss 1. Og det blir 1 pluss 3 pluss 1, som er 5. Og vi har altså funnet ut at hvis vi har et polynomuttrykk p av x, som vi dividerer på x minus x0, som sånn en faktor med x minus et tall, vårt tall i dette tilfellet var 1, så finner vi resten med polynomdivisjonen ved å bare regne ut p av x0, altså verdien til polynomen når vi setter inn x0. Da vil kanskje noen av dere tenke at hvis den der resten blir 0, så betyr det at polynomdivisjonen går opp. Og det er en annen setning som sier at akkurat det. Den divisjonen går opp hvis og bare hvis p av x0 er lik 0. Hvis det ikke det blir rest, det sier seg selv. Her er min polynomdivisjon som vi kan utføre og avgjøre om denne divisjonen går opp. X i andre minus 5x pluss 6, delt på x minus 2. En måte å gjøre det på er jo å utføre divisjon og se at vi ikke får noe rest. Men vi kan regne ut p av 2. Og polynomet vårt, p av x, det er det som står inne her. Så dette blir 2 i andre. Minus 5 ganger 2 pluss 6. Og det blir 4 minus 10 pluss 6, som blir 0. Som betyr at divisjonen går opp i dette tilfellet. Det betyr også at polynomet i faktoren x minus x0, hvis divisjonen går opp. Og tilbake til det samme uttrykket vi hadde. X i andre minus 5x pluss 6. Dette er jo egentlig et funksjonsuttrykk. Og vi kan tegne grafen til dette her. X i andre minus 5x pluss 6. Og vi ser at grafen til dette her andregradsuttrykket, det, den skjer x-aksen i 2 og 3. Og at den skjer i 2, det er ikke noe overraskelse, for det visste vi jo. Vi visste jo allerede at x minus 2 var en faktor i polynomet. Og det betyr at x lik 2 er et nullpunkt. Og x lik 3 er jo et nullpunkt. Dette har vi vært innom tidligere. Hvis vi oppsummerer. P av x delt på x minus x0 gir resten p av x0. Så vi kan finne resten før vi utfører divisjonen. Og vi ser at divisjonen går opp hvis og bare hvis den resten er 0. Men samtidig også hvis resten er 0, så betyr det at polynomuttrykket i faktoren x minus x0, at den kan faktoriseres med det.